Oj! Nej! Det var varmt på dere, hei! Vi ventet på sist nå. Ja. Oi! Oi, hva gjør det? Oi! Kom igjen! Nei! Hva gjorde jeg? Oi, sorry! Oi, han ligger på taket. Oi, jeg brente på meg. Å nei, legger det på ryggen. Kan vi vikke dem? Jeg må ikke. Klar, ferdig, kjøy! Ok, jeg får noe ferdig og kjøy! Oi! Oi! Det var en skikkelig takling. Det var bil som skrenset ut når jeg ga gass. Oi. Vi venter igjen, eller? Vi kjører i mål, så kommer to frem. Ja. Ja. Ferdig og kjøy! Åh, vi tar det rolig. Oi! Nei, det var litt lang svinger. Oi, oi, oi! 3, 2, 1, go! Nei! Nei! Det er bra! Nei, nei, nei! Klar, ferdig, kjør! Han går ut av banen også nå. Nei, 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 nei. Hahahaha.
Var det en... En short track, en short cut. Jeg tror vi får gjøre sånn, så ses det at vi... Altså, nå bare kjører vi... Ja. Åh! Ja, hva skal vi si? Nei. Nå er det også med lyder. Hva skjedde? Oi, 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 oi.
Kört upp i platna, va? Ja, det var svårt. Vad tippar du har du? Tusen tack. Vad var det? Ja, du får ju inte ta den här. Ja. Klar, färdig, kör! Han har ju alltid tippat fram och var på den där lilla hoppen. Det är väldigt, väldigt nöjaktig. Oj, det var ju aldrig. Du var ju aldrig. Jep, jep, klar, kjør. Han ligger på hjul, men nå må vi se da. Oj, ja. Max koncentration, Torsten. Klar, färdig, kör! Oj, det var en... Du är på hjul, men du ligger bak och gör det. Nej, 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 nej. Nej, rullar inte. Är du klara? Jep, jep. Nej, ja, det här är konstigt att du inte kommer tillbaka.
kan ikke holde på. Prøv å kjøre opp. Nei, det sånn at... Sånn elendig frontflip. Jeg henter den. Ja, vi klar. Oi, hva jeg holder på med. Hvor har vi det, han? Ja! Klar, ferdig, og kjør! Klar, du snur meg godt, der. Takk, takk, takk. Nei, jeg tar det. Skal vi klare? Ja. Ja. Klar, ferdig, kjør! Nei, jeg er jo ikke klart å hoppe. Det litt sånn spesfareise. Ja, ja. Nei, hva gjør da? Det ikke, ja. Det jo fulgere som gjør Seriøst, utkjører du og senter noen år siden. Bare kjør! Oi! Oi! Hva er det du gjør, Torsten? Oi, oi, oi! Det var jo noen nydelige, nydelige manøver her nå. Hva var det? Nei, det er Jeg synes bilen din hyler som en gris når du gir gass i luften, Torsten. Ja. Han hyler. Jeg liker det. Det var bare koselig.
Ja, ja. Vi är on it. Jag har fått till återskala buggy. Återskala buggy här oss. Nej, det går nog att svänga bort där. Ja. Gå, gå, gå. Korrera fram. Ja. Oj. Oj, ska ta det. Nej, jag får ta en bra. Jepsi pepsi. Lucky me. Kommer du upp? Nej, då kör jag. Klar, färdig, kör! Oj. Var på ryggen. Jag har konkurrensen nu. Det gick bra. Ja. Jag kommer ut. Jag bara kommer runt. Ja. Vad kör här borta? Perfekt! Jag kör vad vi gör. Ta lite med jokser.
Rulling. Nei, jeg henter med deg.